Han peker på flagget. Han svømmer for Norge. Han tenker på Norge. Han får glemme det nå for et minutt. Ja, bra utgang på Alexander I bane 4, Kitajima I bane 5. Og vi ser her at det helt der borte van den Burg I bane 2 som lengst fremme. Alexander, han helt på høyde med italieneren I bane 3. Han går veldig bra. Kitajima ligger en halv lengde bak Alexander, men han uhyre raskt på slutten. Alexander veldig godt med her nå. Han først oppe til 50 meter foran verdensrekorden. Skal han klare dette? Alexander Dale Oen, han har van den Burg kameraten sin nesten på høyde med seg, men det Alexander som har en klar ledelse etter hvert. Han så sterk, han så fokusert, han klarer dette. Jeg tror han tar gull. Han helt opp til verdensrekorden. Alexander Dale Oen gjør det ingen nordmann har klart før han. Han tar en gullmedalje. Du verden for en prestasjon. Det var til ære for alle nordmenn. En ære til alle som har gått bort under tragiske omstendigheter. Det det han svømte for. Han mestret det. For en idrettsmann. Det en av de største bragder I norsk idrettshistorie. Hvordan kunne han klare dette, Elin? Jeg klarer ikke å snakke, jeg om det. Han klarte altså en flott utgang hadde han. Han først oppe til 50 meter, og han så solid hele veien. Han økte inn til 100 meter og uslåelig. Han ville vinne dette her. Han ville vinne og vise at ingen skulle klare å ødelegge for han denne gangen.